Ok, så nå er vi på vei for å hente... Vi skal nå hente pakkene våre. Ok. Vet du hva, jeg holdt på å tråkke på to sånne småbarn, jeg, når jeg gikk ut av bussen nå. Se så fint det var her nå. Ja, det var faktisk litt fint her nå, men det var ikke så hyggelig. Du ser så rusta ut. Jeg aner ikke hva vi driver med. Tror du vi har fått esker? Det er det jeg frykter. Akkurat som hun bare er. Åja, du er hun som skal hente de, ja. Hører bare lyden at hun skiver på... Oi. Ja, ok, takk. Vi tar taxi. Nei? Jo. Det var en veldig god idé med taxi. Hei og velkommen tilbake til... Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en helt ny video her på min kanal. Det er så gøy jeg har. Oh my god, jeg har gledet meg så mye til å gjøre det. Som dere ser, eller om dere ikke ser det, så er det to store greier. Fordi at jeg er tilbake med en helt ny episode av Jeg kjøper klær med. Ja, ja, ja! Og denne gangen så er det en collab som betyr at det er ikke bare én video, det er to videoer. You get the best of both worlds. En på min kanal, og en på Sandra sin kanal. Så etter du har sett denne, så må du selvfølgelig tune over til Sandra sin kanal. Ja. Så måten vi har tenkt å gjøre dette her på, det er rett og slett at på min kanal så har Sandra valgt klær til meg. Mm. Mens på Sandra sin kanal så har jeg valgt klær til Sandra. Og som dere ser så har vi gått all in! Jeg er så gira! Oi, oi, oi! Vi bare starter. Nå skal jeg velge klær til Mina. Og som dere kanskje vet, hvis dere følger med på Mina og følger med på meg, så har vi veldig ulik stil. Ja, jeg vet ikke, jeg har ikke helt bestemt meg enda om jeg skal typ sabotere henne og bestille ting som jeg hadde gått med, og jeg vet at hun aldri hadde bestilt selv. Ja, la oss gå inn på Junkyard og se om vi finner noe da. Kanskje jeg skal gjøre det liksom 50-50, at jeg tar litt av plagg som jeg vet jeg selv hadde brukt, og kanskje hun aldri i verden hadde funnet på å bestilt selv. Men det er veldig gøy, fordi det kan hende hun finner ting som hun ender opp med å like veldig godt, og begynner å bruke. Jeg tror vi kan beskrive stilen min med ett ord, og det er hettegenser. Og jeg tror aldri jeg har sett Mina i en hettegenser. Så bare der begynner det jo å bli spennende. Jeg har så problemer med å shoppe til andre, for jeg blir sånn, å, den skal jeg ha, og den vil jeg ha. Hår i lipglossen. Jeg har veldig lyst til å få tak i en rumpetaske til Mina, for det tror jeg faktisk ikke hun har. Jeg føler at alle trenger en rumpetaske, og jeg har ikke sett Mina med en rumpetaske før, så det her må vi faktisk fikse. Jeg finner bare masse til meg selv. Åh, herland tusen. Dette her er så mye vanskeligere enn jeg trodde. Oh my god. Åh, jeg får så lyst til å bare kjøpe masse som jeg vet hun ikke kommer til å bruke, og kommer til å hate meg for at jeg kjøper. Gjør din greie. Der ja. Men da er du klar? Ja. Du kan få lov å ta den første tingen. Er dette en pute eller noe? Har Junkyard fått inn puter? Ja, når fikk de inn intervjuet. Pute med glidelås. Vent, hva? Puta har armer. Som vil si at det er en... Åh, den var så god! Oi, den har sånn høy krage. Ja, og gulldetaljer. Tror du den er varm? Jeg tror den er varm. Det passer nå, for alle driver kjeft meg fordi jeg ikke kler på meg. Ja. Så da... Du må vise den ordentlig til kamera, da. Sånn, forover, sånn. Sånn, bak, foran. Åh, fy faen. Er jeg godkjent YouTuber nå? Ja, det er du. Neste ting her. Ok, jeg må variere litt her, da. Du kan ikke sitte og holde på den, da. Men jeg... Den var så god! Når jeg tenkte Junkyard Swap, så tenkte jeg jo, jeg må jo velge ting som jeg vet er din stil, og så må jeg jo også... Jeg kan jo sabotere deg helt. Altså, man kan jo velge helt jævlig ting, og bare se om du bare... Oi...
Men det jeg har tenkt å velge litt som min stil og litt som din stil. Synes... Det var det jeg tenkte på deg også. Ja, ja, og det er veldig gøy å se deg med min stil. Det er det som gøy med disse så videoene. Så det du rett og slett bygger opp til nå, det at du trekker opp et eller annet som deg. Ja. Kan du lukke øynene? Vær så god. Nei! Hva? Ja! Ok, det var ikke spoiler til din video i det hele tatt. Nei, jeg måtte holde meg så mye. Fordi... Åh, jeg ga jo deg en sånn i din video. Ja, det er en rumpetaske for dere som ikke ser det. Jeg har ingen rumpetasker. Nettopp, og jeg har jo prøvd å overtale snuppa her til å få seg rumpetaske så lenge. Once you go rumpetaske, you never go back. Og så fant jeg den. Det blir spennende å se om jeg faktisk kommer til å bruke den. Jeg har veldig lyst til å se deg bruke den. Ja. Jeg utfordrer deg. Hvordan funker det her? Sånn, ja. Overhovedet. Sånn. Ja. Wow. Wow! Jeg liker det! Er det godkjent? Ja. Godkjent trekk. Pass på nå. Ja. Nei! Jo. Er det en jakke? Det er en jakke. I rosa? Ja. Som Carl. Ja! De er så på den! Jeg husker vi var på Urban for litt siden, eller Bitbok, eller et eller annet sted hvor de hadde akkurat den der. Ja. Og du var sånn, ok, kjøp den. Nei. Jo, nei, jo, og jeg sa jo, og du bare, nei. Og så hang du den fra deg. Åh, det er det beste. Det er jo deg i en jakke. Ja, faktisk. Åh, jeg gira. Ok, nå har jeg lyst til å velge noe jeg vet du kommer til å hate. Ja, ja. Dette er veldig, veldig, veldig trendy akkurat nå. Og jeg bare... Jeg er sånn type som hopper på trender 3 år etter, da. Ja, men dette her er en trend jeg vet du ikke kommer til å henge med på. Ok. Og derfor har du valgt det til meg? Ja. Jeg tror du hater det. Ok, lukker det, ja. Jeg er redd. Vær så god. Er det en bukse av noe slag? Ja. Bukser er det vanskeligste å kjøpe til meg, vet du. Jeg vet. For at jeg bruker kun én type bukse, hvis jeg bruker bukse. Ja, nettopp. Jeg ser på hele deg at du bare... Det verste er at jeg har jo ikke filter. Jeg klarer ikke å... Å, tusen takk, det er best jeg vet. Men det er jo bra. Den er helt uten form. Men det er super inn akkurat nå. Jeg ser at du hater den. Du har sett de. Ja, jeg har sett de. Det er sånn jeg scroller videre. Du skal prøve den på. Nei, det er ok. Jeg skal prøve. Du skal prøve den på. Jeg skal prøve den på. Ja, jeg tror det kan bli veldig kul. Jeg lover. Nei! Åh! Tror du jeg ødela ørene til alle AirPods-brukere? Sorry. Nei! Jo. Det er jakka. Ja. Åh, ja, men det... Det er spennstig med så hard farge. Ja, men jeg tenkte... Men jeg lowkey liker det. Jeg lowkey elsker det. Ja, fordi det jeg tenkte med det, ja, det er ikke helt din stil, men siden det er den fargen og sånn, så kan du gjøre det supersøtt. Nei, dette liker jeg. Ja. Dette liker jeg veldig godt. Det er kjempesøtt. Det med den rumpetaska. Nei, men den er innenfor. Den gleder jeg meg til å teste. Men kan vi ikke bare kjøre i samme slengen? Nei! Med kjørt også. Ja. Vi blir jo søstre, vi. Vi blir jo det. Ja. Som om vi ikke bar det nok fra før, eller får nok spørsmål om det. Og jeg elsker dette her. Ja, men jeg tror det her er sånn som utfordrer deg litt, men samtidig så synes du det er greit. Det er akkurat det. Ja. Mm. Jeg føler jeg sitter der som sånne der barn som bare sånn, ja! Hva er neste? Ok, neste. Ok, jeg må bare forklare litt. Neste er et antrekk. Et antrekk? Så jeg har veldig lyst til at du skal liksom åpne det etter hverandre. Ok. Så det første... Sko! Åh, jeg elsker sko! Ok, bare... Åja. Jeg selger jo partstoff i hjørnet der. Kom igjen, Sandra! Hva mener du? Du må ta den opp, ok? Det funker, jeg lover det. Yes, sir, altså. Og så skal du brette den opp. De er jo jævlig kule. Ja, ja, ja. Altså, de er kule. Det er bare jeg som er så redd for sånn. Altså, jeg har ønsket meg høye støvletter. Jeg har ikke tenkt over det mønstret i høye støvletter engang. På en måte litt din stil, bare veldig ikke din stil samtidig. Nei, jeg kunne ikke beskrevet det bedre selv. Jeg ser du driver og utfordrer meg. Jeg gjør en bra jobb, og til de! Jeg har en plan bak dette. Du har en plan? Ja. Så må du åpne den. Er den helt sort? Ja. Jeg håper den er sånn som går vaffel over rumpa. Jeg håper jo det, og det var derfor jeg bestilte ekstra large. Ja. Så, tanken. Åja, så tanken er disse høye. Ja. Under den. Ja, fordi jeg tenker på deg, så er det jævlig kult med litt sånn Ariana Grande. Hun pleier å gå med det. Wow. Spørsmålet er bare om jeg klarer å gå på disse hælene her. You look good! Hey. Oi. Basic. Men altså, jeg trenger mer basic i kleskapet mitt, for at jeg har så mye ikke basic. Nei, den funker. Den går inn i skapet. Den går inn i skapet. Gøy!
Jeg vet du kommer til å hate det. Ok. Jeg har jo lyst til å få deg litt mer over på min stil. Og det er veldig inne akkurat nå. Ja, men det er jo ikke ille. Er det ikke det? Nei. Men jeg tror du hatet det. Nei. Det er jo sånn jeg kunne gått med. Men det jeg tenkte med de der, fordi en, du har sagt at du eier ikke joggesko. Det er veldig sant. To, du liker å bli høyere. Og ja. De er jo litt høyere. Ja, men det er ikke ille. Det sjokkerte meg at du ikke var helt sånn på vei til å kaste opp. Nei, nei, nei. Dette er sånn jeg har ikke lyst til å bestille meg selv. Men samtidig så får jeg litt sånn angst av dem, på grunn av de er hvite. Jeg takler nesten ikke hvitsko, fordi at det bare blir så stygt med en gang. Nei, men dette er bra. Ok, det er to ting igjen. Ny sand! Rosa sand! Rosa sand! Det er helt i gata mi, altså. Ja. Ja, det var det jeg tenkte. Jeg vet at du liker jakker. Jakker er det beste som finnes. Man får liksom aldri nok av jakker. Nei, og det er en rosa sauejakke. Det er bare tjekk, tjekk, tjekk. Og den er ikke så lang heller. Nei. Det er bra. Det er bra. Nydelig. Nydelig, nydelig. Så bra. Ok, vi har en siste ting her, som bare er et tilleggsgreie til den buksa. Som også er en veldig trendy ting akkurat nå. Å nei. Men jeg føler du må ha dette for at den skal gå. Jeg vet også at du kommer til å hate det her. Ok. Det er et belte. Jeg trenger jo belter sånn, egentlig. Ja, men det er ikke sånn belte du pleier å bruke. Skjønner du hva det er? Nei! Det er sånn som alle har nå, som er sånn, som ser ut som sånn bilbelte. Men det er sånn man har til den buksa, som du allerede har hatt i. Aha. Så da kan jeg ha den enda mer? Ja! Nei, men jeg skjønner ikke. Hvordan funker det her? Det finner vi jo ut etterpå. Og så skal det liksom henge litt sånn, fordi den skal liksom... Åja, nei, nei! Åh, jeg liker ikke det. Ja, jeg vet du ikke liker det! Jeg bestilte den, så jeg har litt kredd da. Du har mye kredd. Du har det. Du har satt opp til at det skulle bli sånn. Ja, jeg ville i hvert fall at det skulle være en ting som helst. Ja, men det er veldig morsomt. Jeg liker måten du har gjort det. Nei, jeg er ikke utaknemmelig, herregud. Det er masse stor pris på det her. Jeg gleder meg til å se deg i alt, egentlig. Og jeg gleder meg sykt til noen av tingene. Og jeg gleder meg til sommer. Ja, nå er det jo bare... Sommer, vi er, på, vi er klare for sommeren. Vi har jo bare bestilt sommerting til hverandre, yeah. Så det er jo... We did it. Ja, men det var det, holdt på å si. Det var det. Wow. Men dere, jeg tenker egentlig at det er alt det vi har for denne videoen. Mm. Hvis du ikke har sett Sandra sin video, så gjerne sjekk den ut. Vi filmet faktisk den først. Ja, det gjorde vi. Så vi er på en måte ferdig med den, men hvis du ikke har sett den, så sjekk den ut. Fordi at, ja, du må sjekke den ut og gå og abonner på kanalen til Sandra. En av mine beste venner, så verdt å sjekke ut. Det var veldig gøy, fordi der, vi bestilte mye av det samme. Så, ja. Det er derfor jeg hadde litt sånne der, veldige reaksjoner på noen ting. Så hvis dere vil se hva vi bestilte likt av, så må dere gå og sjekke ut min video. Yes. Men ja, alt i alt, tusen takk for at akkurat du så på. Det betyr utrolig mye for meg og oss. Og så håper jeg at du får en fin morgen, kveld, dag, ettermiddag videre. Uansett når du ser denne videoen videre. Slutt å mobbe armen du gjør. Og så håper jeg selvfølgelig at vi... Jeg klarer ikke, I can't. Og så håper jeg at vi ses i min neste video. Snakkes! Ha det! The aftermath. Det der er mine klær. Det der er dine. There's a light that you give me when I'm a shadow.